Hei på deg, og velkommen til informasjonsfilm i IKT PedMook for uke 20. Nå det bare en uke igjen av dette studiet. Jeg kan nå fortelle at de som har levert ny utsatt eksamen har fått karakterer i StudentWeb, og kommentarer ligger i Canvas. Det nemlig sånn at vi får ikke gi lov til å gi karakterene i Canvas. Også for neste eksamen i Flip Classroom, som skal leveres fredag 24. mai klokka 14.00, så det sånn at oppgaven skal leveres i Canvas, så har sensorene 3 uker på å rette oppgavene deres, og sensur faller 14. juni. De som allerede har levert, har sensorene allerede begynt å rette. Så hvis du nå gjør noen forandringer på eksamensoppgaven din før fristen, så hadde sensorene vært veldig glad for at du skriver da i kommentarfeltet at jeg har gjort forandringer og levert på nytt, så de vet det. For det veldig, veldig mange oppgaver å rette i løpet av 3 uker. Og denne gangen kommer det til å være som forrige gang, at dere kommer til å få en tilbakemelding på en begrunnelse på karakteren dere får av begge sensorene. Også denne gangen vil dere finne dette i Canvas etter den 14. juni. Så til selve innleveringen av eksamen i Canvas. Mange studenter lurer jo på, har jeg fått levert alt jeg skal, og så videre. Og det skjønner jeg. Det et par som leverte feil ved siste anledning i sammensatte tekster, og vi bidrar gjerne til å sjekke det for dere. Men vi ber om at har du et spørsmål til oss om dette levert på riktig måte, så ber vi deg henvende deg enten til veiledning. Der titter vi på det sammen med deg og kan vise hva som levert og hva sensor ser. Det egentlig den beste løsningen. Et andre alternativ, det å sende en mail til iktmuk@hioff.no, og så skal vi svare deg på den. Akkurat nå så det en praksis ut på Facebook som vi gjerne vil avvikle, for det blir veldig mange som lurer på hva som skjer hele tiden inne i denne gruppa, og så det en og en student som spør om Ole kan sjekke om det levert riktig. I forbindelse med innleveringen den 24. så det sånn at vi øker veiledningen den dagen. Ole kommer til å sitte tilgjengelig på veiledning fra klokka 9 til klokka 14 i forhold til om du får levert på riktig måte, så vi vil støtte deg i den prosessen. Men du, hvis du har problemer, så ikke begynn å kommunisere med oss etter fristen løpt ut. Det på en måte toget kjørt, men hvis du har problemer, kommuniser med Ole på veiledning før den tid, og så finner vi nok en løsning. Men det ikke lov å komme etter fristen og si «Nei, jeg fikk det ikke til», sånn og sånn. Det må være en avtale som inngått før klokken 2 den 24. mai. Så en generell anbefaling til absolutt alle i dette kurset her. Eksamensmappe 1 den inneholder jo mye innhold. Og vær sikker på at du har levert alt innholdet. En måte å gjøre det på å gå på karakterer, og så ser du alle innleveringene du har levert. Og bruk tid til å gå gjennom alle disse og se at du har over 16 poeng på multiple choice-oppgavene. Se at du har hake på de oppgavene som godkjent, ikke godkjent i forhold til dette her. Så ikke du går i bare på en liten oppgave som var obligatorisk, som da ikke levert i eksamensmappe 1. Og eksamensmappe 1 skal jo leveres da til samme tid som eksamensmappe 3 Flipped Classroom. Og så gjenstår det bare for meg å ønske lykke til med innspurten på eksamen, og vær så snill da, ta og svar på studentevalueringen som vi sender ut like etter at fristen for å levere eksamen har gått ut. Lykke til!